Hei kjære dere, i dag er det søndag. En ny dag i denne rare situasjonen vi er i nå. Jeg våkna i dag og tenkte at ja, jeg skal ta en løpetur. Før jeg går ut så hadde jeg bare veldig lyst til å si at jeg la ut en post på Instagram i går som ekstremt mange har delt og sendt inn melding om. Og det synes jeg var sykt hyggelig og deilig å kjenne på det at man føler man har klart å formulere noe på en god måte som andre også synes var viktig. Så det er fint. Jeg prøver å gjøre mitt i den perioden her med å hjelpe andre, forstå situasjonen. Samtidig som jeg har slitt med å forstå den selv. Og den er vanskelig å godta. Den er veldig vanskelig å godta. Men vi prøver. Det var drittvær. Da tenkte jeg skulle vise dere treningsrommet. Her. Ja, jeg skal vaske litt her nå. Har vi det lille utstyret vi har. Noen vekter. Kettlebells, slynge, abmat, matte og antibac-servietter. Så nå tenkte jeg å vaske litt her. Og ja, prøve å gjøre det litt hyggeligere siden jeg skal bruke litt tid her fremover. Da er jeg klar for produkt. Det er annerledes å trene hjemme, men jeg har bestemt meg for å være positiv.